Oh, oh Chef, tu as mis un lock. Du tar ut rett noen gang, så det er altså bare at du må være med meg en tur, altså. Hva faen, du hadde kjøttet rumpa deg noen gang, så jeg tror tenkte meg, jeg kødde, du må ha vært 13-14 år eller noe. Det er ikke rart folk holdt på i Norge. Det er helt sykt deilig, man. Bare faen var pen i andre, du. Jeg bare så at du der er ikke sammen, altså.